I hockeymiljøet så har vi noe som heter at det som skjer i garderoben blir i garderoben. Er det det samme her hos dere? Ja. Nå smiler du litt lurt her. Har du noe sånn vi kan ta med de andre? Hvem er som bruker lengst tid i dusjen her da? Lengst tid i dusjen? Kjell Kristian Hamar. Hvem er mest i ordet da? Er det deg eller? Nei, jeg er nok ikke det. Det er nok kapteinen vår, Morten Værnes, er mest i ordet. Hvorfor er han det, mener du? Nei, han har vel trua da vel på, ja, hva skal jeg si? Du ser aldri han gå uten vokse håret da, for å si det sånn. Så hvorfor han gjør det, det må vel være for at han skal prøve å få seg damer eller noe. Nei, jeg vet ikke. Nå må jeg si at jeg har aldri sett han gå. Rulle. Dere har jo også en del utstyr. Er det noen som har noe sånn spesielt med utstyret sitt, eller? Det som er mest nøye med utstyret er vel Rolf Einar. Ja, Rolf Einar Pedersen. Er ikke det en fordel? Dette er jo egentlig, kan jo nesten kalle det et levebrød, at dere må jo ha utstyr i orden. Jo da. Hvertfall det dere spiller med. Ja, det er sant. Men han er kanskje litt mer ekstrem enn resten av oss. Så Rolf Einar Pedersen er nok den som er mest ekstrem på det. Med hvilket utstyr? Det er pigger på køllene, kjelken, stålet på kjelken, sittestilling, alt. Han er ekstrem ut i den minste detalj. Ok, det var det utstyret du mente altså. Ja. Det er bestandig liv og røre i disse garderobene. Er det noen som da driver på med litt sånn practical jokes og kødder litt mer med det andre og alt sånt nå? Stig Tore Sve er ganske ram på det. Det er han. Hva er det verste eller beste han har gjort der da? Det tør jeg ikke å si høyt. Det er sånn, den tingen må bli i garderoben. Som sagt, dere er jo veldig mye avble gøye for dere alt mulig, men det er ingen som setter seg ned og er stille og gjemmer seg bort, eller er det full fart hele tiden for alle? Nei, det er vel ikke det. Det er vel Eskil Hagen sier vel ikke så alt for mye til tider, men når han sier noe, så er det gjengjeld helt vanvittig bra. Audun Bakke kan være litt stille til tider. Audun ser jo veldig mye sittende med Gameboyen sin, eller hva han gjør. Er han en sånn proff der, eller? Ja, Audun er vel proff i Gameboy-spilling, ja. Det er han. Nå har vi tatt noen av spillere. Har vi noe på disse trenere og managerer deres? Skøyeren blant dem er vel desidert Frank Dahlstrøm. Han har mye rart på lur. Er det i garderoben eller er det på isen? Det er i garderoben først og fremst. Der tror jeg han er sitt rette element når det gjelder sånt nå. Hva gjør han for noe da? Nei, han sier masse rart og får opp stemningen litt og gjør så at stemningen sitter løst, rett og slett. Så det er helt kjempemessig. En ting som jeg bestandig har opplevd alle årene gjennom med dere, det er bestandig bare gøy. Ja, det er det. Det er alltid mye moro. Så har vi da Morten Haglund, som er litt den strenge typen, kan mange ha inntrykk av. Så når han og Ole da er tyst. Med alt med det, så practical jokes og fleiping som er i garderoben, skjer det noen gang at det er noen som går over streken? Og hva skjer eventuelt? Det skjer. Hvis det er om en person, så hvis personen da synes det er litt drøyt, så sier han ifra, og da gir vi oss. Så vi er veldig forståelsefulle sånn også, at alle har sin terskel, sant? Hvor ting er, håper jeg, tillatt å si, og hvis du går over den, så sier de ifra, da gir vi oss. Det aksepterer vi. Så sånn er det, det må vi bare finne oss i. Alle er forskjellige. Så det må vi bare akseptere.